Øst politidistrikt har igangsatt en omfattende og bred etterforskning. Saken har vår høyeste prioritet. Vi står ovenfor en svært alvorlig sak og en svært krevende sak. Pågangen har vært veldig stor. Vi har fått henvendelser både fra sikkerhetsmedarbeidere i bedrifter og fra enkeltpersoner som har spørsmål knyttet til denne kriminalitetsformen. Pågangen skjer i lys av den antatte kidnappingen av milliardærkona Anne Elisabeth Hagen i Lørenskog den 31. oktober 2018. Tinglum tror ikke henvendelsene fra rike nordmenn er basert på frykt. Han styrer dette, men det er mer kanskje noe kunnskapsløshet, at kunnskapen om kriminalitetsformen er forholdsvis lav. Om man bør ta det på alvor eller ikke, det kommer an på hvilken situasjon man er i. I NSR så er vi opptatt av at ikke frykten må styre hva man gjør med dette, for den frykten den vil gå over, og eventuelle tiltak de vil kanskje bli dyre. Så det at tiltakene er relevante for den faktiske trusselen og den faktiske risikoen hos den enkelte virksomhet eller hos den enkelte person, det er et poeng for oss. Hun kan ikke gå inn på konkrete tiltak, men kommer med noen eksempler. Det kan være alt fra sikkerhetsteknikk, altså kameraer, teknisk overvåking, til sikkerhetskultur i en virksomhet, ansettelsespolicyer. Og som det allerede har fremkommet i media, er hun ektefellen til forretningsmannen Tom Hagen. Tinglum er tydelig på hvordan Næringslivets sikkerhetsråd svarer på de mange henvendelsene. Det er kun gode analyser og vurderinger av det faktiske behovet, den faktiske risikoen, som kan avgjøre om de bør iverksette noen tiltak eller ikke. Men generelt så kan vi jo si at sikkerhetsbevissthet og en økt sikkerhetsbevissthet i næringslivet generelt vil være bra.